Velkommen til lørdag, og velkommen ombord i Lundværingen. Vi har bunkret vatten, vi har bunkret drivstoff, og vi har bunkret en hel masse matvarer. Ikke for at vi blir å få bruk for matvarene akkurat nå, forhåpentligvis, for at vi skal nemlig ut og fisk. Og jeg tenkte jeg kunne kanskje vise deg på kartplåten her. Vi ligger her med gjesteflyga, hvis jeg zoomer litt ut, så ser vi Molloen på Skutvik her. Og dit vi skal er ikke så stekende langt, eller ambisiøst, men vi skal gå ned gjennom her. Og så har jeg oppmerket en liten fiskeplass her, som jeg har kallet for Skagstad, i og med at det heter Skagstadsundet her. Og der er det vi skal ligge. Så hvis jeg zoomer litt mer ut her, så ser vi Skudvik. Så skal vi gå gjennom også, ja, og så ned dit til å legge oss på anker der. For det er så stekende mye lettere å bare ligge på anker ennå. Ennå ligger hele tiden må gå. Når vi har ekolot, så kan jeg at vi ser fisk en annen plass, og da blir vi legge oss der. Men i alle hovedsak, så er planen å gå dit. Og det er ikke alt. Nei, for du skjønner det at jeg er x antall år gammel. Og jeg har aldri med et besynnelige liv i et kokt fisk. Aldri. Noensinne. Så jeg skal kanskje i et kokt fisk i dag, så at du andre klarer å og koke den. Forfang den, sløy den, filetere den, gjør absolutt alt annet med den, og så koke den og servere den. Det hørtes ut som en fantastisk plan. Hva du skal gjøre da? Altså, noen må jo ha det overordnet ansvaret. Nei, jeg tenkte, jeg har vist en stang som jeg skulle feske også, men så du vil gjøre alt, så skal du prøve til det. Teknisk sett så har vi dorge og jukse. Det har vi. Vi har en dorge og et juksehjul som har satt på her. Så hvordan vi gjør det vet vi ikke helt. Men utifra det her, så skal Anne gjøre alt. Neida. Det var noe en gang. Nå skal vi bare ha det framstilt, jeg sa Anne. Jeg har koket kaffe og gjort meg klar til å sette kos med. Ja, jeg trodde jeg skulle ha kaffen, og så skulle du liksom skrubbe dekk. Jeg har forresten vasket dekk. Vi fulgte drivstoffer, jeg vet ikke helt hvor mange. Du er jo tett på 2000, eller 2000 akkurat. Ja, den er ganske nøyaktig 2000. Yes. Så jeg skal faktisk starte å legge fram denne boka her, så at vi husker å skrive det opp. For sånn at det holder litt oversikt over hvor mye penger vi bruker på da, drivstoffgreien. Men vi tar og skriver boka, og så legger vi på rekingen til fjorden, og så kakker vi på ned når vi er kommet oss til fiskeplassen. Klokka er blitt 17.04, og du sitter på dekk. Ja. Vi er kommet oss ut, vi ligger ute på Skagstad. Mens du gjør det der, så tenkte jeg skulle ta og gjøre et overblikk. Hva har vi telt? Rundt om 30 måser som ligger her, men de ligger selvfølgelig. Okay. Rundt oss i alle retninger. Jo da, på absolutt alle bøger og kanter. Men hva er det du roter med nedi her? En sånn. Skal jeg gi et kvalbein? Et vabein. Men de var før i tur laget et kvalbein. Kvalbein og treverke. Ja. Og disse, de brukes for å unngå at man skjer stygge hakk i ribba på båten når man dorger. Yep. For det er det jeg skal ta med. Jeg skal bare komme opp herifra. Før jeg kommer opp her opp. Så skal du bare ta og hive vabbeinet ned igjen. Jeg skulle si det, legg det inn. Så. Og så skal jeg i denne siden hente noe også. For at der har vi nemlig en stamp stående. Ja. Og den stampen, den skal fylles med fisk. For når... Ja, forhåpentligvis au. Ja, vi har noen naboer som også hadde lyst på fisk. Hvis vi får, så blir det orden. Jeg tar heller og hiver den fenderen inn. Så kan vi legge den inn igjen. Derom legge den inn. I hvert fall, det som skal til med nå er bare å få lukta til her, få ordnet til, og så skal vi hive oss i fiskingen, og så kakker vi på den igjen. Vi er så om vi får fisk. Vi ligger fortsatt på samme plass, og vi har fått ordnet oss klar der. Jeg tenkte jeg skulle vise ekkoloddet. Nå er dette todelt, så at vi har en real vision, hva det heter for noe nederst, og så et vanlig ekkolodd oppe. Kan velge mellom hva man skal ha for noe på. Hvis vi går dit, så kan jeg ta og velge å ha det sånn over. Ok, det var ikke akkurat det jeg skulle gjøre, men dere skjønner poeng her. Kanskje det var det jeg skulle gjøre. Nei, det var der jeg hadde det. Poenget mitt her var at her ser ikke ut til å være så stekende som ikke fisk akkurat for øyeblikket, men du står klar her, og i stedet for å sette opp juksehjulet,
ja. Så har vi satt opp valbeinet. Valbeinet og borga. yes, for det er at... Bare for å teste. Ja, og juks og jule er mer til litt større tungerfisk. Ja, og det må annerledes og sånne ting. yep. Så, men neste klipp var vel at vi hadde, når vi hadde fått fisk, sa du? Når om kanskje vi får fisk. Yes. Vi har enda ikke fått snøret ordentlig vått en gang. Nei. Og allerede er vi i filmingen. Ja. Det er dårlig gjort det her. Ja, det er det. Her er litt knutåt og sånn, og så må jeg være forsiktig med fingrene. De ono får i fingrene, de han tror. Jeg er veldig forsiktig. Yep. Så, men da skal vi hive oss i fiske, og så kakker vi på den igjen når vi har fått noe. Ja. Eller der omkring. Eller der omkring, ja. Klokka er blitt 18.33, og vi får fortsette å lete etter fisk. Ja. Sånn ser det ut når det ikke er fisk under. Yes, det... Sånn har det sett ut i hele dag. Ja, i hvert fall den timen vi har levd. Halvannen eller noe sånt. Det vi skal da gjøre er å prøve å flytte oss litt lenger opp gjennom Skakstadsundet. Prøve å svinge innom Olsvika. Hvis vi feiler der, skal vi prøve å svinge innom Vikmarska. Hvis vi feiler der, så skal vi gå rundt og på andre siden prøve inn i Barnbogen. For det her, altså, den fiskeplassen her har vært en steikende sko en halvtime som er fisket, så da hadde vi vekket med mat. Så, ikke du langer? Nei, tydeligvis ikke. Og vi har trålet hatt og frem her nå og sett på sonaren her, og det er ikke... Ingenting. Og vi vet om vi skal, for når du slipper med nylån, så kjenner det strek over skjermen her, så vi vet om vi skal. Vi har jo sett fisk på han før, så... Ja, vi har sett fisk og svømt under i havna. Ja, det har vi også gjort, men vi har jo gått og testet den, og da har den veska. Så her er bare rett og slett svart hav akkurat i dag, i hvert fall. Ja. Så du kan jo pussele båten videre, så kan jeg fortsette å surkespise på gulrota med. Vi har vel også nettopp fått en ny forsyning med kaffe, så ja. Vi natta er jo unge ennå som det, men det var jo det her med mat og det jeg aldri har prøvd fisk og sånt da. Ja, og Star Wars. Ja, ikke minst Star Wars. Ja. Men blir det noe helt... Så kan jo, jeg skulle si, blir det noe helt ille, så er det bare jobb. Og så kan jo da seeren lure på, får vi ikke fisk for at jeg ikke har mot til å prøve å ete fisk? Eller, Nei, vi får ikke fisk. Nei, altså vi er ikke ferdige enda, vi skal enda prøve noen timer til. Men vi må komme oss til Olsvika først, og så kakker vi på det, og vi kommer oss dit. Sånn cirka 5 minutter etter at vi avsluttet forrige klipp, så vi noe på ekolodet som så spennende ut. Så vi slaket av og gikk litt tilbake, og jo da, vi fikk noe. Makrell! Yes, 2 stykker makrellskolta. Så jeg sier, den første fisken som vi skal koke og ete er makrell. Nå skal det sies at jeg ikke er en spesielt stor fan av varm makrell. Nei, ikke vakt. Nei, men ta en gollum og et en rå går bare. Nei, kald dagen etter. Ja, sånn sett. Det er sikkert noen som har veldig løst på makrell. Vi håper det. Så prøver vi å hive på nytt og se om det er mer. Ja da, i hvert fall så vær skal det ekolodet, så vi kommer oss endelig på fest. Men vi skal ikke gi opp ennå. Nei. Vi kan komme på den igjen. Klokka er blitt 19.50, og her står du. Her står jeg. Med fisk! Med dagens fangst. 4 små, så jeg vet den ene der er veldig liten, men han fikk kroken i øynene, så jeg hadde ikke hjertet til å skulle hive han ut igjen. Ja, han har kommet til å pinte oss. Ja. Altså, 3 makrell. Vi fikk egentlig faktisk 4-5 andre små, men de var så små at vi ble hivet ut, sammen med en pitteliten torsk. Vi gjorde det. Det var liksom ikke noe... Det var ikke noen kattfisk. Ja. Og du var heldig i dag. Jeg var veldig heldig i dag. Det ble sent. Ja, det ble sent. Klokka er tatt på 8 nå, og vi skal gå hjem, og vi skal... Så det er faktisk ikke tid til fisk. Nei, men, for det tar tid å koke poteten. Nei, til våres forsvar så har vi vært en tur på oppe i dag, og vi har vært opp og frem og bunkret både vann og drivstoff og alt sånt. Og det her var nok så spontant. Yes, så det vi skal ta gjøre er å legge inn årene, og så skal vi komme oss hjem, og så skal vi heller fare ut tidligere i morgen. Heldigvis så var det en kar som skrev og spurte, har du lagt på et par småsteg et par makrell? Ja, han satt akkurat og tenkte på småsteg, så det har vært fantastisk. Det passer veldig bra. Han likte også makrell. Ja, vi er litt i tvil på det. Jeg har jo aldri etter, så det kan jeg egentlig like det fra TV. Men den første kokte fisken jeg skulle ha kunne være sei eller torsk. Ja. Men da kakker vi på den igjen når vi kommer oss til i havn. Vi er så. Flotte greier. Ikke bare er vi kommet oss i havn, men vi er også kommet oss hjem. Klokka er 21.53, og jeg går igjen den tradisjonsrike turen nå.
Der kom du inn, Frey. Hello. Skulle satt en teiper likevel. No. Så det blir feskemiddag nå? Nei, det ble litt for sent til feskemiddag. Så. Ja, det var da det ble. Som i alt for sent. Ja, men vi har noe burgerbrød som er etter sånt. Før de går ut og dalt veldig på seg. Ja. Begynner med burger. Så sånn sett så passet det egentlig ganske så bra da. Ja. Plus det var noen som hadde løst på fesken, så han gikk ikke til spillet. Å nei da, nei. Det må jo være veldig unødvendig. Ja. Men vi skal ut igjen i morgen. Ja da. Og forhåpentligvis kommer vi ut litt grann tidligere, men litt grann mindre startvansker. Men hvor lang tid har jeg på meg til tegnet har form her? 20-ish minutter, cirka. Flott jeg gjør. Men da skal jeg ta og gjøre klar Star Wars og så kakke på den igjen. Ja. Klokka er bidde 22.16. Jo da, det var 22.16. I hvert fall, maten er kommet seg på bordet. Det er kommet seg i form av french fries, en hamburger, litt av en salt, og ikke minst ketchup. Og det er salt på omfri det en gang i og med at det har vært så sårt ønsket i går eller flere enn uka til det var. Jeg husker ikke hva tid vi hadde det sist. I går, tror jeg. Noe av pomfri. Det var det. Jeg satt og lurte på hva i svarte var det vi åt for noe i går, for vi var forsenket da også. I morgen blir det forhåpentligvis fisk. Ja. Eller i morgen blir det antageligvis fisk. Mm-hmm. Mer korrekt. Blir det kanskje fisk. Ingen av oss liker noe så særlig. Jeg vet jo, det kan jo hende at jeg synes at kan det bli en favoritt. Ja, det kan jo hende at vi har vokst på oss. At nå skal vi ha vokst ganske så godt, skal jeg fortelle det. Jeg ser mørkt på hele feskeprosjektet. Men vi har queue opp Star Wars neste i story-arken. Der er Attack of the Clones. Og den er fra 2002, angiveligvis. Jeg er på 2 timer og 22 minutter, så den er faktisk lengre enn gårdagens. Men vi overlever det også. Vi skal se en film, som kommer til å gjøre at det blir veldig sent før vi kommer oss i seng. Men det får noe besover, det er jo helg kun en gang i vekk. Ja. I morgen skal vi ut opp på skyen. Men frem til da, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.